Fagernes i Valdres har også hatt kongelig besøk i dag. Folkemuseet der feiret 100-årsjubileum. Ja, folket tok varmt imot besøket av kronprins Håkon og møtte Marit Tjessem Høiby. Tingnes kirke i Fagernes i Valdres fikk uvanlig besøk i dag. For blant kirkegjengerne i formiddag var ingen ringere enn kronprins Håkon og Mette Marit Tjessem Høiby. Men hovedformålet med besøket var 100-årsjubileet til Valdres Folkemuseum. Og paret var ulastelig antrukket. Begge i bunad. Kronprinsen i en fanabunad fra Bergen og Mette Marit i en rogalandsbunad. Og et folketog med om lag 1000 deltakere ble arrangert til ære for paret. Blant annet var den tradisjonelle brudedrakta fra Valdres-området hentet fram til inspirasjon før bryllupet. Også kanskje at Mette Marit finner ut at det finnes spesielle ting en kan gifte seg i her i landet. Så dere håper at dere nå inspirerer til litt utradisjonell tenkning rundt brudekjolen? Ja, utradisjonelt tradisjonelt kanskje. Og Mette Marit lot seg tydeligvis begeistre av brudedrakta. Lykkens sang, lykkens gang. I tillegg var det et svært så sammensatt program som ble presentert for paret. Hvordan har kronprinsen og Mette Marit opplevd besøket her ved Valdres Folkemuseum i dag? Det har vært kjempehyggelig. Veldig fint med både folketog og den oppvisningen de hadde der nede. Det har vært veldig bra. Og etter et tettpakket program bar det til jubileumsmiddag, hvor det blant annet ble servert rømmegrøt.